Velkommen til ukas vlogg. Før vi starter, kan vi bare gi meg litt kudos for at jeg for første gang siden jeg typ fikk barn, sier hei og velkommen til denne vloggen med et noenlunde anstendig ansikt. Sminka meg litt her. Sminka meg litt her. Yeah. Person. Jeg er egentlig litt over flauheten over å vlogge offentlig, men ja, samtidig ikke. Du, nå sitter jeg faktisk og venter på Silje Torstensen, som skal plukke meg opp i kjæra si. Det er alltid risikosport, for hun er vel den ene jeg vet om som er like dårlig til å kjøre bil som meg. Nei, jeg er kanskje litt dårligere, for hun har gjort en del av det i det siste, men det er sånn, jeg husker første gang jeg satt på med henne for sånn 3 år siden, så var jeg sånn, wow, det er flere av oss. Men som sagt, hun har kjørt masse siden sist, så jeg tror vi overlever. For vi skal til Lørenskog, vi skal til Snøhallen Snø, eller et eller annet sånt. Der vi skal teste å gå på ski med Therese Johaug, av alle ting. Vi vet liksom ikke så mye, utover bare sånn, vi skal møte opp, og så skal vi hilse på og trene med Therese Johaug. Så, jeg drikker litt kaffe, chiller og venter på Silje, og nyter. Ja, du hørte riktig. Nyter det faktum at jeg ikke har en baby rundt meg. Det er kanskje sånn som man egentlig ikke skal si, men du kjenner meg. Jeg er så vil og gæren, så jeg sier det. Jeg sier det. Det er deilig å være uten baby innimellom. Og da kan jeg også melde det at jeg tror potensielt dette kan bli en babyfri vlogg. For de som liker sånn. Silje, hvor er du? Time to meet Therese. Do you ever call back? Do you ever pick up on that phone? Stop pretending I don't know your home. I guess not. Do you ever respond? Explain it all again, again. Jeg har blitt ganske flink, ja. Men er fortsatt litt usikker. Skal vi se. Snøfonna 1. Snøfonna 1. Jeg har jo kledd meg for sommer, men Silje har tydeligvis med seg ullundertøy, fordi det er visst dritkaldt der inne. Det er det jeg frykter om. Men vi skal jo bli kledd opp i Johaug fra topp til tå, så da får vi håpe at dem løser det. Ja. Hvem har sett det her? Jeg aner ikke hva vi skal, men det blir helt sikkert veldig bra. Jeg er veldig lite forberedt. Det er som Silje sier, vi aner ikke helt hva vi skal. Men nå skal vi først finne frem, og så vlogges vi derfra når vi er på plass. Kjørte litt feil, men det er en del av skjermen. Ja. Pumling er en del av skjermen. Før sånn, vi bare kom, så var det sånn, kom igjen, inn. Tror Therese er på en ganske sånn tight schedule. Så nå skal jeg teste på litt sånn ulike Johaug-klær, for vi skal jo selvfølgelig kle oss fra topp til tå i Johaug. Og jeg var sånn, før vi kom, så var jeg sånn, tror de er litt små i størrelsen, så jeg må ha medium til large. Så tydeligvis tatt hensyn, og hentet masse forskjellige greier. Vi ser. Jakke. Jakke nummer 2. Bukse. Spennende. Kjør. Skift. Er det fokus og sånn? Det er det jobber jeg ikke så mye. Ja, ja, ja. Da er vi ferdig utstyrt i nydelige Johaug-klær. To forskjellige fargekoder, vil jeg se. Ja, vi skal svette og bli høye på adrenalin. Men da blir jeg sånn, hei, jeg tror du bare skulle gå litt på ski, liksom. Jeg tror de skal få oss å gjøre noe. Ja. Ja. Dette blir gøy. Ja, hvem sin ski står bak det? Therese står det til deg. Sånn. Det er Therese sin ski, ja. Det ser veldig fin ut her, ja, og nydelig farger. Det består som en del. Så vi skal, ja, vi skal skøyte, ja. Med skøyteski. Jeg trodde jeg liksom skulle være litt rutta nå, i og med at jeg, ja, du sier, jeg har jo et langrunnsprosjekt, og så er det for meg at jeg og Therese skulle coache deg. Kan hende fortsatt bli sånn, skjønner du? Ja, ja, ja. Yogis ja, prosjekt. Den skøytinga, den blir spennende. Vi skal skjøre, ja, det blir gøy. Ja, ja, ja. Det har jeg faktisk aldri gjort før. Og så bærer du ski og... Å bære. Jeg får jo ikke
den jakka her over puppene. Så jeg er på litt jakka, så det strammer så sjukt over puppene. Problem 1 er at jeg lekker, og problem 2 er at jeg ikke får jakka over puppene. Do you ever call back? Do you ever pick up on that phone? Da får du muligheten nå. Ja. For jeg taper ganske mye der, skjønner du? Ja, så. Jeg elsker å gå oppover, hater å kjøre nedover. Er det sant? Ja. Du hjalp å bøye knærne. Ja, virkelig. Du er veldig flink til å lære bort til å være så flink på ski, holdt jeg på å si. Eller det er jo vanskelig å lære bort noe man er så god i. Ja, men det er sånn. I can never make it on my own. Nå har vi en liten kanelbollepause. Det var nydelig. For de av dere som følger med, så er vi spesielt interessert i kanelboller. Denne var god. Den var veldig god. Nydelig. Vi fortsetter å jobbe. Nå er det snart konkurranse. Da er vi i mål, faktisk. Hva det er vi har gjort, det får dere vite i august når det kommer på et annet sted. Dere kommer til å få høre det. Men ja, det var moro. Nå skal vi ikke bare ha litt fotoshoot utenfor her, og så er det hjemmeover. Den går ut, ja. Det var du vi skulle ta bildet, ja. Jeg bare satte inn kameraet mitt utenfor her. Ops. Da er jeg back in the town. Shoppa med litt greier på vei hjem. Tørkeruller og kaffe. For det var det vi slitet hjemme. The glamorous life of a mediocre influencer. Så nå er klokka oppe til å bli 16:30 allerede. Og jeg satt sånn på tog og bare sånn, hva skal jeg finne på nå når jeg kommer hjem? Jeg skal trene litt, og det og det og det. Og så kom jeg på det sånn, nei, jeg har jo et barn. Og han skal legge seg om 2,5 timer. Og pappaen hans har vært med han hele dag, så han skulle gire opp på litt fri. Og da er jeg sånn, når han legger seg, så blir klokka gjerne sånn 7:30. Skal man trene da? Og så skal man løse dette her. Og altså, jeg har jo treningsrom hjemme og alle muligheter. Jeg tør ikke å tenke på hvordan det er for dere som liksom ikke har det da. Dersom jeg snakket med Silje på veien hjem nå, tid har liksom fått en helt ny betydning da, etter at man fikk barn. Og ja, verre blir det sikkert når man begynner liksom i barnehage, og man begynner i full jobb og hele den biten der. Det blir spennende. Tid har liksom blitt en litt sånn evig mangelvare. På den måten at man i hvert fall må prioritere da. Prioritere det man ønsker å bruke tid på. Men la meg bare komme meg hjem, og så ser vi hvor denne vloggen bærer hen. Det var i hvert fall samlet hyggelig på opptak med Therese Johaug. Hun var jovial. Mye mer jovial enn det, liksom, du vet jo aldri, det hadde jeg skjønt det hvis hun var litt som sin egen boble. Men hun var veldig, veldig hyggelig. Nå ringer det her. Hallo, jeg er rett rundt svingen nå. Ok. Ha det. Jobbdag, over. Og nå savner man baby. Hei, det som er sykt nå er at Mini sov når jeg kom hjem sammen med vognen når de møtte meg. Mannen sa, jeg sitter ute med henne til han våkner, gå og tren. Så er det bare tid av veien. Det er sånn, når det er sånn så blir jeg så negativ i forhold til hva jeg rekker. Så vanligvis nå så hadde det bare vært sånn, nei, jeg dropper det for jeg rekker ingenting. Men man kan jo faktisk rekke en god del hvis man bare kaster seg litt rundt, og det er det jeg skal forsøke å gjøre nå. Trene mest ut om dagen, men nå får det bli da styrker jeg inne nede i kjelleren. Få inn noen squats her jeg nå, så noen squats og noen pull-ups, så er jeg fornøyd. Thank you.
Nei. 5 set på knebøy. Og 5 set på jeans. Jeansen var seg i dag, men jeg tror jeg skylder på stakinga. Ok, hip thrust neste. 10 reps, 10 set. Og der våkna den hørte jeg. Ikke noe hip thrust på meg. Få se hva kvelden bringer, men først amming. For de puppene her, they are blowing up. Altså, det kommer til å sprute. Så hva skjer nå? Ja. Jeg lar det her stå. Hvem vet? Kanskje jeg rekker resten senere. Tvil på det. Men alltid muligheten å åpne. Det føler jeg mye av nøkkelen til å klare å trene når man har en hverdag. Da har jeg ammet litt igjen. Og jeg skal som sagt være med han her nå til han skal legge seg. Det har jeg jo lyst til, fordi jeg har vært borte hele dagen. Og når man er med baby, han har akkurat begynt å krabbe, så han må liksom passes på hele tiden. Og så er det hyggelig å leke litt og aktivisere og styre ordentlig med han. Og da er jeg sånn, da kan jeg like gjerne slå to fluer i en smekk og gjøre noe selv også. Så nå så dere jo at jeg måtte avbryte styrkeøkta min nede. Ives in the background. Men jeg kan jo likevel gjøre noe med han, tenker jeg. Jeg kan i hvert fall prøve. Og det er ikke fordi jeg liksom på død og liv må trene, men det er sånn, jeg kan ikke være på data når jeg er med han, jeg vil ikke være på telefonen. Så da kan jeg like godt prøve meg frem og teste litt sånne ulike aktiviteter, hva som kan funke og ikke, som er sånn at det er på en måte både moro for han og meg. Og hvis ingenting funker, så har man i hvert fall prøvd. Man har ingenting å tape på det. Nå skal vi prøve oss på et litt sånn kettlebell-rigg ute. Altså, jeg føler meg alltid så jålete når jeg har i sånne øreringer. Jeg føler liksom... Nå føler jeg at jeg er veldig pynta. Skada. Drukket alt for lite i dag. Nå hadde helt sånn mørkegult tiss. Hvis du lurte. Baby oppsett, forsøk 1. Telt. Dyne, puter. Ja. Men hva er greia med at de alltid vil gå der de ikke skal gå? Det ser vi. Fornøyd. Alternativet hadde vært å ligge og surre på gulvet med Mini der inne, og det hadde ikke vært noe gærent i det, men nå ble begge to fornøyd. Får rydde bort her, da. Da har jeg fått dusja, og ungen er lagt, takket være kjæresten min igjen, så nå skal jeg lage middag. Og vi holder det ganske enkelt. Det blir kjøttdeig og spaghetti, som er en favoritt her i huset. Let's go! Keep it simple! Skrubbsultene, så nå skal jeg nyte dette her. Og vips, så var det kvelden. Helt lyst ute, men det er kveld. Klokka er snart 10:30. Takk for at du så på denne videoen her. Vi ses i neste video. Ha det!